Josse er det? Er det ikke det han var ferdig med? Øl, ja. Nå kommer du, ja. Er jeg sen? Vi er ferdige. Nei. Sorry, jeg loka. Jeg tok ikke sånn min færre retning. Og... Ja, den har jeg hørt før, altså. Hva da? Du tok min feil retning. Du? Ah. Er ikke det sånn du pleier å gjøre? Jo, det er sånn jeg pleier å gjøre, når jeg ikke gidder å komme til din. Men da kan du bli med Even og meg, og så kan du hjelpe oss å pakke inn. Det har tyves. Det høres kjempegøy ut. Men jeg er super opptatt. Er jentene oppe, eller? Vær så god. Sanne, kan du si til Ville at jeg savner henne? Allerede? Nei, jeg sa det ventet på henne, og sier det om hos andre. Så sier hun sånn, åå. Nei, det er bare sånn jenter. Dere er søtt sammen. Ja. Kjøtter enn dere to. Åh, you wish! Du sa det ikke sånn. Nei, jeg får... Nei. Det er noe med den havblå frøken der, så det... Havblå? Er det kongeblå? Nei, kongeblå. Nei, det er sånn marbeia. Det er kongeblå. Marbeia bier. Ja, det er sånn jeg skal se det på deg. Ja. Har det vært der med? Hallo? Hei! Hva skjer? Nå har jeg fått tilbake rommet sitt. Men det jeg skulle si videre var... Løpet sa? I går så prøvde vi en ny stilling. Som vi da fant på Løpet sa. Ja, blitt sa. Som er at jeg setter takk. Meg over han. Akkurat sånn som cowgirl. Men jeg reverser, så det er reverse cowgirl. Så da sitter han... det er litt ubehagelig i starten, da, fordi jeg følte at han så rett opp. For hodet hans er jo liksom... På, hvis vi gjorde det riktig, da. Og det var bare sånn... Det var så sykt, sykt deilig, for det traff... Det traff bare noe som... Det traff... Det traff G-punktet. Nei, det er ikke G-punkt på oversiden, da? Nei, jeg har hørt at G-punkt er i en annen. Ikke det hos gutter? Det er ganske vanlig at man har flere G-punkter. Men saken var i hvert fall det at jeg har aldri hatt det så digg med noen før. Jeg har aldri kommet så mye som jeg gjør når jeg er Magnus. Det er bare sånn at jeg kommer og kommer og kommer. Har du liksom ingen grenser for hva det er greit å dele? Hvordan da? Må du liksom dele alle detaljer ved sexlivet til deg og Magnus? Jeg skjønner at det er vanskelig, for jeg har jo hørt på deg siden du ikke kan ha sex. Men... Jeg kan ha sex, Vilde. Jeg bare velger å ikke ha det. Ja, jeg bare sier at det er helt greit hvis du blir... Seksuelt frustrert? Jeg er ikke seksuelt frustrert. Det er ikke sånn at jeg går rundt og tenker masse på gutter og sex og føler at jeg går glipp av noe. Jeg bare mener at sex bør være noe fint mellom deg og Magnus, og ikke hele verden. Er det noen som vil ha noe te? Ja. Ja, det kan vi ta. Ja, men. Det ble det, vet du. Ok. Jeg må nødt til å si noe, men jeg vet ikke helt om det er sant. Men jeg har hørt at William har fått sin ny dame i London. Hæ? Kødder du? Hva sa jeg? Shit. Burde jeg si noe til henne? Selvfølgelig må du si det. Men burde ikke William være den som forteller det til henne? Jo, men han har jo tydeligvis ikke gjort det. Så vet du liksom ikke helt sikkert om det er sant. Og hvis jeg så skjønner jeg liksom ikke greien mellom William og Nora, er de liksom sammen? Eller ikke? Hva skjer? Hva snakker dere om? Analsex. Jeg og mannen. Tenkte at vi kanskje skulle prøve det. Har du prøvd det? Nei.
du og William, dere vil det? Nei. Apropos William, hvordan går det med han egentlig? Bra. Ja. Vi har jo liksom aldri egentlig skjønt helt greia. Sånn om dere er sammen eller ikke, eller... Det kommer jo alltid til å være meg og William, liksom. Hallo? Han har prøvd 10 ganger og klarer fortsatt ikke. Slapp av, gutta. Nei, vi får Sana til å prøve det. Jo, hun kommer til å klare det. Tror du hun ikke klarer det til de klarer det? Fordi hun er faktisk god i basket. Forhold til visse andre personer her, så kan hun faktisk kaste. Det er fordi hun lærte fra meg, da. Eller hva? Hva snakker du om lærte fra deg? Til og med mamma er bedre i basket enn deg. Men hør da. Hvis du klarer det, så er din slave en hel uke. Mann. Ikke gjør det. Jeg er selvsikker. Kjøre meg rundt hvor jeg vil. Rydde rommet mitt. Hva enn du vil, hele pakka. Sverg. Wallah. Og alle gutter her er vittne. Nei. Nei, bror, det går bra. Chill igjen, jeg fikser det. Det er vittne, du også. Hva må jeg gjøre? Forklare den. Ja. Skal kaste denne, sånn at du treffer opp i lampa akkurat når Snoop Dogg synger Smoke weed every day. Bare det? Bare det. Hun klarer det. Men hvis du bommer, så er det min slave hele uke. Det var ikke en del av han. Ja, synes jeg det er bare det. Ja, er du rett for å feile, eller? Hun klarer det. Du er så selvsikker. Kom igjen. Gi meg ballen. Vær så god. Nå angrer du. Du kommer til å angre nå. Det går bra. Jeg sitter der. Jeg fikser det her. Greit. Få på musikken. Ja, slapp på musikken. Gled meg til å si Elias grå. Ikke tell, mann. Stakkars. Hei, jeg har kontroll. Greit her. Her. Takk skal du ha, slavekvinne. Det har kommet feil. Beklager. Chilleren. Det var veldig løtt sagt om deg. Pass på det, snakker du. Det er søtt. Din ser jo som bæsj. Nei, men... Jeg gjør jo det. Hvordan er det? Kan jeg smake på din? Ja, det ser ut som bæsj i morgen. Du kan mate meg, da. Herregud, så jeg mater deg. Ok, greit. Den er god. Din var god. Hva er det? Banan? Jeg tror det er mango. Nei, det er det ikke. Er det ikke sitron? Nei, det viser å være sitron når det smaker. Kan jeg ta din?
Men den smakte jeg, fordi den der er... Det er ingen som vil smake på min. Jo, men den smakte... Er ikke den bare vanilje, da? Den smakte da. Jeg synes påskeferie er dritsynlig. Skulle dratt på hytta di? Jeg gir jo ikke å dra på den hytta, jeg forbinder det bare med Kasper. Ja, men hallo. Det var så sykt morsomt. Når Kasper sto med vinduet, og dere har skått så jævlig, Jeg bare trodde noen hadde dødd. Herregud, det var de som ble reddest, da. Det var jo ikke Kasper. Du skatt jo meg. Det var den masken, denne. Og da hadde jeg dukkene, og... Grine. Nei, det gjorde jeg ikke. Grine. Hallo, dere. Jeg har sjekket litt sånn på sånn reisebyråsider og sånn. Og det er faktisk ganske billig å dra og leie en leilighet, liksom, i utlandet. Vi kan dra til Frankrike. Det har vært kjempegodselig, liksom. Vi jentene som bare ligger på en beach, liksom, og... Hvis jeg ikke drar hjem til meg og sitter på PH, da? Jo. Ja? Ja. Kan jeg spørre Magnus om han også har lyst til å komme? Sure. Jeg tror jeg bare drar hjem igjen, da. Hvorfor det? Nei, eller Eskil bare. Fordi din sendte meg melding og sa at han driver av innrede rommet mitt. Det har ikke jeg sagt ja til. Jeg melder dere etterpå, da. Ja, gjør det. Ha det. Har du fortalt henne at Willem har fått en ny kjæreste? Hæ? Nei, jeg trodde vi ble det med å ikke si noe. Kanskje han har fortalt det selv? Hun virker ganske nøkler for. Jeg må gå og levere noen nøkler til broren min. Hvor da? Rett borte her. Skal vi stikke innom der da, før vi drar til meg? Ja. Jeg tror bare at det beste er om vi finner en ny gutt som Nora kan frelse seg, sånn at hun glemmer det igjen. Nå liker du sånn bad boys da. Skjønner vi noen bad boys? Jonas og Maddy. Det hadde vært syk gøy hvis noen av dere ble sammen med henne. Sær. Nei, jeg bare synes det er skikkelig kjedelig at jeg er den eneste som er kjæreste. Og at dere alltid er sammen med dere jentene. Uten meg, liksom, for jeg må være med Magnus. Venter dere her? Hvorfor det? Jeg tror liksom ikke noe av det falt for noen av guttene vi kjenner på før. Vi må liksom finne noen nye. Ja, hvorfor skal vi liksom vinne nye, kule og kjekke gutter? Nei, nei, nei. Jeg må tisse da. Nei, det er for god for deg. Hva er egentlig greia med at vi skal henge med broren din nå? Jeg vet ikke jeg. Spør Vilde. Det jeg tenkte var at vi kanskje bare skulle møte noen nye, kule og kjekke gutter. Har du møtt broren til Sana? Han var dritkjekk. Har ikke du kjæreste? Hva, fy faen, det er kaldt.
De er på vei, altså. De vet min best. De kommer ikke til å komme. De er drittunger. De er ikke drittunger. De er 9-7. Akkurat sånn som William. For eksempel. Hello, boys. FIFA, alle de er snakk, så det helt normalt. FIFA, FIFA, ingen av ty til en mislykket dag. FIFA, FIFA, alle gir meg hodepinne nå om dag. FIFA, FIFA, dette er budskapet gjennom min sang. Ai, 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 ai. Gjennom min sang, yeah. Noen får snakke mye. Mye bak med ryggen. Snakke mye på mobilen. Få kjapp på den og de sløser på tiden. Foran de må skje. Vet det er klisje. Det der er ikke kvinn. Så sett deg ned og hør på når jeg gjør min ting.
Love to my, love to my.